Hvordan vet jeg at det finnes noe? Det er et stort filosofisk spørsmål, som erkjennelsesteori, epistemologien, handler om. Når vi ser på den epistemologiske trekanten, så forteller den oss at vår kunnskap om virkeligheten kommer først og fremst fra våre sanselige erfaringer med virkeligheten. Men kan jeg stole på dem? Hvordan er det for eksempel med drømmer? Når jeg drømmer, så ser jeg noe, jeg hører noe, jeg føler noe, og det kjennes ganske ekte. Men når jeg våkner, så vet jeg at det har bare vært en drøm. Kunne det være mulig at hele virkeligheten er bare en drøm? Dette spørsmålet har den store franske filosofen og matematikeren René Descartes stilt seg. Og han har funnet svaret: cogito ergo sum. Jeg tenker, altså er jeg. Det er faktisk det eneste som jeg kan være helt sikker på. Jeg tenker, altså finnes meg. Hvordan kunne jeg tenke uten at det fantes meg? Hele resten av verden kunne faktisk være en drøm. I løpet av denne videoen vil vi undersøke hvordan vi kan vite mer om universet. Men vi tar først utgangspunktet i denne tankeverden. Hva vet vi om tankeverden? Og det er ganske spennende med naturvitenskapen og matematikken at den forteller oss faktisk at det er ikke bare mulig at det finnes bare meg. Nei, hvis vi tror, hvis du tror at universet har oppstått helt tilfellig, så er det faktisk mest sannsynlig at det finnes bare deg. Sannsynligheten kan vi for eksempel undersøke ved å kaste mynt og krone. Hvis jeg kaster 8 pengestykker, så er det mulig, men ganske usannsynlig, å kaste 8 ganger mynt. Vanligvis ville jeg kaste en blanding av mynt og krone. Og det samme gjelder universet. Jeg synes Jade fra Up and Atom forklarer det ganske godt. Remember the holy grail question of cosmology. Why did the universe start out the way it did in such a state of low entropy? Well, one answer to that question is that the universe is actually much older than we observe it to be, and the Big Bang was a kind of all coins flip heads type situation. By that, I mean it was an astronomical fluctuation which created a region of space with very low entropy, which was the Big Bang. And the evolution of the universe ever since then has just been a consistent increase in entropy, like what we would expect. Now that all sounds plausible, but if we stop and think about it for a second, smaller fluctuations in entropy are much more likely than larger ones. Would you agree? So it should seem intuitive to think there would have been a smaller fluctuation in entropy, and hence be more likely to have created only half the universe as opposed to the entire universe that we observe. Scratch that, it would be even more likely to simply produce our own galaxy, even more likely to just produce our own solar system, our planet, a single human body, or even a single brain. The Boltzmann brain argument states that it's astronomically more likely for a single brain to spontaneously and briefly fluctuate into existence, complete with false memories of our universe, than it is for the entire universe to have fluctuated into such a low entropy state as the Big Bang. So, statistically speaking, you are most likely a Boltzmann brain. Descartes har tenkt ganske mye, og det finnes en annen ting som jeg synes er ganske spennende
i denne sammenhengen. Men la oss høre på Descartes selv. Det er helt klart at en årsak må være minst like virkelig som dens virkning. For hvor kan virkningen komme fra hvis ikke fra dens årsak? Og hvordan kunne årsaken framkalle virkningen med mindre den hadde potensial til det? Og følgelig følger at bare det som er, kan forårsake noe, ja enda mer, årsaken må være mer perfekte, mer omfattende enn virkningen, og dette gjelder ikke bare fysiske objekter, men også ideer som er bare tenkte objekter. Stemmer det egentlig at årsaken må være større enn virkningen? Du tenker kanskje på dominoeffekten, og der ser det ut som om en liten ting, en liten årsak, kan ha en veldig stor virkning. Men den lille dominoen er ikke årsaken for at alle ramler ned. Det er bare triggeren som utløser virkningen. Årsaken at dominoene ramler ned, det er gravitasjonen, tyngdekraften, som trekker dem ned til jorda. Og den er ganske stor. La oss høre videre på Descartes. Blant disse ideene mine, foruten det som representerer meg selv, er den som representerer en gud, andre som representerer kroppslige og livløse ting, andre engler, andre dyr, og endelig er det noen som representerer mennesker som meg selv. Når det gjelder ideene som representerer andre mennesker, dyr eller engler, kan jeg lett anta at de ble dannet ved sammenblanding og sammensetning av ideene jeg har om meg selv, om kroppslige ting og om Gud. Og når det gjelder ideen om kroppslige gjenstander, oppdaget jeg aldri noe så stort eller utmerket som jeg ikke kunne ha oppfunnet selv. Han mener altså at det er fullt mulig at hele verden rundt oss er bare en illusjon, er bare noe som jeg har oppfunnet selv. Men hva da med Gud? Igjen står bare ideen om Gud, som jeg må vurdere om det er noe som kunne stamme fra meg selv. Under navnet Gud forstår jeg et uendelig, uavhengig, allvitende og allmektig vesen som, hvis den finnes, har skapt meg selv og alle andre ting som finnes. Disse egenskapene er så flotte og utmerkede at jo mer nøyaktig jeg vurderer dem, desto mindre tror jeg at denne ideen skylder sin opprinnelse i meg selv alene. Og dermed er det absolutt nødvendig å konkludere, fra alt det jeg har sagt, at Gud eksisterer. Spennende. Hvordan kan jeg, som er begrenset, som er ufullkommen, oppfinne en Gud som er ubegrenset og fullkommen? Ifølge Descartes er dette ikke mulig. Så det finnes altså minst to ting. Meg selv og Gud. Men de fleste tror vel at det finnes ikke bare dem selv. Så hvordan vet vi at det finnes også den fysiske verden?